men ikke alle som har produksjon, for eksempel, og så videre. Det kommer litt an på, men de har i hvert fall økonomisystem i seg da, altså innkjøp og salg, så det liksom grunn. Og de store, og det typisk med støtte for internasjonal handel også, sånn at du kan, det jo ganske krevende å gjøre internasjonal handel, for masse dokument og mange ting som må passes på, og det har de støtte for. SAP har helt fantastisk, alle språk og alt mulig ferdig innebygd. Så vi på det, bare trykker på en knapp så får du på et annet språk. Og en eller annen grunn, før hadde jo norsk og alt inne da. Men nå når vi fikk den siste versjonen, så hadde de bare to språk, tysk og engelsk. Men det var sikkert tilfeldighet. Så har du nisjeprodukter, de har en del støtte for ting da. De har typisk kuttet ut for eksempel innkjøp eller noe sånt da. Men felles for alle da, de her systemene, absolutt alle, det at de har tre deler. Det et brukergrensesnitt, og det logikk, og det data. Så hvis du ser på det sånn, så er det ok, det er bare akkurat det samme om igjen og om igjen. Man pakker det inn på ulike måter. Og han snakket om det her da, og han kalte det den modellen jeg tegnet opp her, for Enterprise Architecture. Men så er her oppe det organisasjon, steinende sånn. IT-organisasjon og ja, rollestruktur og masse om organisasjon. Så det er det øverste det vi har sett på også. Så det er prosesser som er kjerne i det. Primærprosesser, støtteprosesser, masse prosesser. Data, her har han skrevet masterdatastruktur. IT-data. Og så det har vi akkurat sammen så der. Og så på siden har vi ERP-systemer, nisjesystemer, fagsystemer, alle mulige datasystemer som brukes for å støtte bedriften. Men alle er har de tre komponentene her som jeg har føyd på da, det har ikke han skrevet her i hvert fall. Og alle bruker et eller annet måte å få kjørt det her datasystemene på. Det er infrastruktur, så det er noen PC-er, servere, nettverk, skrivere, operativsystemer og så videre. Ja, og nedenfra her så har han virksomhetsperspektivet da, at du kan se på det fra mer operativt nivå da, fra detaljer i virksomheten, eller fra toppen strategisk nivå som påvirker det her. Så det er liksom en komplett figur, ja, også i tillegg mer sånn IT-perspektivet som han egentlig er ganske opptatt av, systemperspektivet, hvordan får vi støtte denne delen her ved hjelp av datasystemene og plattformen de kjører på. Så sånne figurer er det jo mange av, men det er bare det dere har sett på for så vidt da. Så det var det jeg snakket om, så det går over. Tar vi ok, så snakker han om en løsningsarkitektur, hvordan er det fungerer det her. Og da legger de på skisser sånn som det her, hvor du typisk ser ok, rundt her, så er det jo, ja, det var litt dårlig farge, laptop, det var bilder med laptop der oppe da, men den er en eller annen grunn, og sikkert er blå bakgrunn da, så forsvant den, og her er et sånt brett da, lesebrett og så videre. Her er innkjøp, her er salgsida, downstream mot kunden, innkjøp mot leverandøren, upstream, og så videre. Og så sier jeg, ok, hva er det her for noe da? Jo, hvis du ser litt på det, så ser du, ok, hvor er brukergrensesnittet? Jo, det er jo stort sett her ute da, så kobler folk seg på datasystemet, og hvor er logikken her, forretningslogikken, kan du se i midten her, arbeidsflyt, integrasjon, dokumenter, hendelser, søk, og databasen, skal vi se her, han skriver det, masterdata, han skriver her, ikke skriver den, men den, ja, her nede så er det en datamodell tegnet. Så det er de tre delene, brukergrensesnitt, logikk og data, som er bare navngitt på ulike måter, så det kjenner vi igjen. Så hvis jeg hadde lagt den her på eksamen, og så hadde jeg sagt, ok, så sier jeg, beskriv hvor de her tre delene her er, så kunne dere ha sagt det, sant? For dere ser jo det, så bare skjønner at sånne ting kunne jeg jo ha spurt om. Ikke sikkert å gjøre det da, men nei, nå kom laptopen, og han har lagd sånn. Kjernen i det her da, det er jo det som er forretningsprosessene. Det her er det vi gjør på jobben. Actions, det vi gjør, det er kjernen i det. Og da har vi typisk workflow management, her på arbeidsflyt, det vi har snakket om. Så det vi har gått gjennom i kurset da, det er delt i arkene og sånn. Ok, nå skal vi gjennomføre prosessen, arbeidsflyt, veldig detaljert. Workflow management, arbeidsflyt, ja. Så integrasjon, som vi snakket om i dag da, sett sammen de tre prosessene for eksempel. De dokumentene som er med,
hendelsesovervåkning, kan du se når noe skjer, kan du få beskjed. Og analyser har vi snakket litt om, da, at du ser ok, 10 salg, eller du kan se på salg siste uka og så videre. Ja, så det, dette er egentlig ganske greit da, og nesten alltid når du kommer da, eller alltid når du kommer bort i et ERP-system i en bedrift da, så er det sånn at ERP-systemet sier at vi skal lage for eksempel en forespørsel først. Så sier de, nei, her lager vi en innkjøpsordre her, lager ikke noen forespørsel. Og så blir det spørsmålet, ja, skal vi begynne å endre datasystemet da? Eller skal vi endre oss, eller skal bedriften begynne å endre seg? Sånn. Så det er det klassiske, du kjøper et datasystem, og så passer ikke datasystemet helt med akkurat sånn som du har lyst til å ha det. Og det vil det aldri gjøre helt da. Så da må du bestemme deg for hva skal du gjøre. Så her er typisk bedrift. Tegne en bedrift kunne tegne sånn, var firkant, og så kunne tegne ERP system sånn. Sant? Og de passer ikke over hverandre. Så hva skal du gjøre da, når det ser sånn ut? Hva skal du gjøre? Suite versus best of breed. Så han sier suite, det er hvis du kjøper da en suite, det vil si at du kjøper et ERP-system, så bruker det akkurat sånn som det er. Best of breed, det er liksom, ok, nei, vi glemmer, kjøper ikke et ERP-system, vi kjøper masse småsystem, så bruker vi de. De beste av hvert enkelt, beste lagerstyringssystem, beste økonomisystem, og så bare kjøper vi de beste småsystemene. Eller skal du ta litt av hvert, og så videre. Ja. Det finnes jo ikke noe fasitsvar, bortsett fra at du bør aldri prøve å, bør alltid tilpasse bedriften, da, sier de grunnleggende. Ikke begynne å endre på datasystemet, for det er dyrt og krevende, men allikevel sier det mange som gjør det. Vi går ikke så mye inn på det, men de er veldig opptatt av det selvfølgelig i næringslivet. Så det er mange prinsipper her, og hvis vi etter å ta det kurset, så burde vi kunne i hvert fall forstå ganske greit hva de snakker om. Ja. Jeg vil ikke gå inn på alle tingene her, da, så jeg skal ta en del. Vi ser jo for eksempel det som er helt sentralt i mye av dem holdt på med, det er masterdata-håndtering. Masterdata, det kan de noe om, sant? Det er jo navn på ulike produkt, alle produktene våre, navn på leverandører, navn på kunder, sånne ting. Det er alltid krevende å holde rede på det, og det kan du spare mye penger på å gjøre det på en god måte. Så det er veldig fokus på i praksis. Så er den delt inn i da, hvis du da kjøper et ERP-system, så kaller ok, vi la oss kjøpe et ERP-system nå, så har vi i hvert fall orden på salg og innkjøp og økonomisystem, men så må du ha noe i tillegg da, og da, for det må alle bedrifter ha i praksis, så da er det en del ulike måter altså, å få de her tilleggsmodulene inn i systemet på, så du kan kjøpe noe som er lagd spesifikt for eksempel SAP eller spesifikt for Microsoft. Eller du kan gjøre det på ulike måter. Det er det han har skissert her da. 4 ulike måter å koble ting på ERP-systemet. Så det er typisk sånne ting som så man må rett og slett bare bestemme seg for. Men det er veldig krevende, for det er vanskelig å vite. Og hvis du spør de selgerne, så kan jo alle systemene alt. Så du må på en måte vite det selv. Eller leie inn en konsulent. Så det er stort sett det de gjør. Så det var det som stod der. Nå skal komme litt videre. Ja. Hvem skal ha tilgang og hvordan, eller hvem skal ha aksess og hvordan? Så nå har jo dere, når logger dere på SAP nå, så har dere akkurat samme rettighetene som jeg. Dere kan opprette brukere, kan slette hva som helst inni der, kan lage en ny avdeling, kan egentlig rasere hele systemet hvis dere vil da. Første gangen vi begynte å bruke det, så kjørte det på en server borti Helsinki, hvor alle vi kjørte på akkurat samme system, det alle vi her, alle 3-4 universitet i Finland. Og
Altså, ja, ok, vi skulle få lov å få tilgang da, men ikke noe sånn at vi bare gir dem en sånn brukernavn og passord, og så går hjem og leker dere da. For da satt jo dem, og de hadde ganske mange øvelser holdt på med i flere år da. Så de var ganske nervøse for at, ok, bare hvis du kjører inn i klasserommet, og du er til stede og gjør sånn og sånn, og ingen må få lov å sitte og leke med systemet. Men nå har jo vi kjøpt en egen klient, så det heter da, et eget del som vi kan herje med. Så nå er jeg ikke så nervøs om dere gjør noe gærent inni der da. Så, men før så var det ganske farlig, og i en bedrift selvfølgelig da, så er det jo helt utenkelig nesten at hvis du sitter på salg, at du får lov å gå inn og styre noe i produksjon, lage en ny produksjonsordre for eksempel, det får du aldri lov til. Det er jo kun produksjonssjefen, så det er jo rollebasert. Det har ikke vi sett på da, men det legger du typisk inn i systemet da, hvem som får lov å gjøre hva, og hvem som får lov å se hva. Så det er et eget domene, og det er jo klart du har mange tjenester, og så har du ansatte her, sånn som er illustrert her da, så hvis du har masse ansatte og mange tjenester, så kan alle få tilgang til alle tjenestene, det ønsker du gjerne da, men det er mange ting som jeg skal tenke på i forbindelse med det her. Og nå har han skrevet på web services, eller webtjenester da, for det er liksom det siste nå at du kobler deg på etter hva du har behov for da. Så det er en trend som skjer mer og mer, så det går den veien at alle kan få tilgang til alle tjenestene etter behov. Men det må du også ha en politikk i bedriften som bestemmer det. I Skandinavia så har vi stort sett sånn at du får se veldig mye da. Hvis du kommer til Asia for eksempel, så er de veldig restriktive. De liker ikke at noen får se hva de gjør på de ulike bedriftene. Så det som skjer stort sett, vi har jo holdt på med ERP-system, og sånn fungerer det jo nesten alle bedriftene. De har et ERP-system, alle store bedriftene har det. De små og mellomstore begynner å komme og få et ERP-system. Men samtidig så ser vi det skifter litt bort fra denne gamle ordningen. Det blir sånn at her er et ERP-system, og så har du masse andre system. Så kaller de det Enterprise Architecture i midten her da. Man har liksom hele den der som er tegnet i sted her, og så er det mange system, så ERP-systemene er mer litt rigide, så du må ha andre system, og etter hvert nå så utvikler det seg en annen form, måte å gjøre det på da. Sånn er skissert her, at det går ifra et ERP-system med mange ting som knytter seg opp til ERP-systemet, så har liksom en verden til en sånn verden hvor du har mange system som kommuniserer med hverandre her. Så et sånn klassisk eksempel som har fått mye oppmerksomhet er jo Norwegian, flyselskapet. For de hadde gjort det akkurat sånn da. De har jo et ERP-system, og de har jo mange system, men de har gjort det sånn at hver gang du skal gjøre noe, fra for eksempel i salg, også på innkjøp, så går du via et sånn webgrensesnitt, så gjør at det blir veldig fleksibelt. Så når de for eksempel skulle opprette en bank, så var det bare, jeg vet ikke hvor lang tid da, men det tok i hvert fall veldig kort tid. Og så legge inn en ny tjeneste, fordi at kunden alt lå inni der, så koblet de på en ny tjeneste. Så det driver den veien da, at det går den veien, men uansett, så i alle systemene har de tre delene her da, men så plugges de sammen på ulike måter. Så hvis vi har de tre delene av den skissa som er tegnet der i hodet, så vil det likevel være det samme som foregår, selv om jeg får masse sånne fine ting. Sier vi litt om at det her vil endre ting. Jeg blar litt fort over det, for det var hans foiler. Jeg vil frem til noen som er like spesielt godt. Og her er jo det han snakker om, business software. Det er jo så utrolig mange ting nå som skjer rundt det. Og en av de aller viktigste er kanskje det med cloud computing. Så det har dere kanskje hørt om sånn skytjeneste. Det at vi bare setter ut drift av systemet og delvis også bruk av systemet til andre et eller annet sted i skyen. Sånn, og det er jo litt sånn som når vi bruker fronter, sånn, så logger vi oss på fronter, men hvor er egentlig denne frontemaskinen står henne? Noen som vet det? Den står jo et eller annet sted i veien du logger på.
Jeg vet det, jeg er ikke sikker. Er det i Ålesund? Eller er det i Oslo? Jeg er ikke sikker. Ja. Og så er det sånn at maskiner der i Ålesund, der kan du jo, eller i Oslo, den kan jo stå og så kjøre når du logger på. Så logger du jo på, så kommer det jo opp dine kurs, hvis du har satt inn de, sant? Når jeg logger på, kommer mine kurs, så er det logikk der. Så logikken, alt det kan ligge i Ålesund, men så har jo de masse data. Alle studentene i Norge, holdt på å si, stort sett, kjører jo front der. Så det er ikke sikkert dataene ligger i Ålesund. Det kan gå til en dialei, den skytjeneste hos Google og putte det på nettet et eller annet sted. Så logikken ligger kanskje i Ålesund. Dataene ligger kanskje noe i USA. Det er ikke godt å si hvor de ligger henne. Ja. Så cloud computing er blitt veldig stort. Og da er det alle de her... at vi egentlig ikke aner, vi bare bruker en tjeneste, vi. Du bruker bare fronter som en tjeneste, ikke sant? Så er det software as a service. Hva er det? Processes as a service. Hva er det? Infrastructure as a service. Så du kjøper ikke en datamaskin lenger. Hva er vitsen med det? Du bare leier datakraft hos noen. Sant? Og du kjøper ikke programvaren hos det. Du kjøper ikke fronter og begynner å installere det på PC-en. Sant? Det gjør du ikke. Du bare kobler det på en tjeneste, og så bruker du det du har brukt for. Og sånn er det med ERP-systemet også, business software. Nå blir det mer sånn at ok, vi bare kjøper tjenestene vi trenger. Det blir mye mer fleksibelt. Og mobiltelefoner kommer jo for fullt overalt, eller sånne mobile enheter da. Så det heter sånn bring your own device. Bring your own software, for eksempel. Sånn så her så kjørte vi jo noen øvelser i SAP. Men den var litt større før, men det krevdes at vi gjorde dem i lag, for det var alltid litt rotete da. Så da satt vi ned på labben, og så gjorde jeg de, og så gjorde dere de samtidig, og så hvis det var noen som lurte på noen, så bare spurte de, og så gjorde vi de i lag. Men det ble så mange store kurs her etter hvert, så var ikke plass nede, og så måtte jeg springe mellom alle rommene, og det ble egentlig veldig tungvint og mye rot med det, så jeg kuttet det ut. Så nå forenklet jeg øvelsen litt, og så ga jeg den til dere. Men i fjor var det vel, eller i forfjor, jeg sa det vel også til, ta med en PC hvis dere vil hit, så jeg sa til alle, ta med en PC da. Og da kom jo alle fra obligatoriske øvelser, så det var vel 90 stykker som satt her da, alle med PC-en, som bring your own device. Det fungerte faktisk helt fint, bortsett fra akkurat når vi skulle koble oss på nettet, så brøt nettet sammen. Så, for det ble for mange på det høyskolen strålet seg nett da. Så derfor har jeg gjort det sånn i år, at forenklet det litt, og så bare gjør dere det på egen hånd, og det har egentlig fungert ganske godt. Men hvis vi skal gjøre litt mer avanserte ting, og vi bare gjør det en gang for å demonstrere, og ikke sånn at dere kan det skikkelig, så er det egentlig best å ha gjort det i lag. Så jeg håper den blir å oppgradere litt nå, sånn at vi får skikkelig nettilgang her inne. Og da kan vi begynne å bare kutte ut i datalaben og alt det der, og så ha sånne bring your own device. Du bare tar med PC-en, og så... For alle har jo PC eller et eller annet å kjøre på. Appen er det, kan dere alt om, så det gidder ikke å ta... Og det, alt det her eksploderer jo, så har vi kanskje sett de her nye, så hvis du har en mobiltelefon, så behøver du ikke ha en bankterminal for å ta betalt, du kan bare dra kortet ditt. Nå er vel akkurat nå tilgjengelig i Norge også, kjøp en sånn liten dings og sett på mobilen, så kan du bare be noen dra kortet og så betale til det, det er litt fint. Alle mulige nye betalingstjenester har kommet, det er fantastisk bra. Skal jeg komme med her til cloud services, så det er jo fantastisk, det at du bare setter ut tjenestene på nettet. Og før var det jo sånn, ok, så det som har skjedd i hvert fall overalt nesten, det at du har noen masse serverer, sånn som vi har jo serverer i kjelleren her, men vi har færre og færre, så et eller annet sted står jo de datamaskinene. Så de står jo kanskje typisk borte i byen, eller fronter står i Oslo, eller hvor det er, og så videre, og sånne selskap i byen, de har satt serverene sine inn til noen bedrifter. Jeg vet ikke om Merit har, men noen av de her målebedriftene har jo drifter jo dataanleggene for andre. Men så etter hvert så har de lagt også ERP-systemet sitt, for eksempel, inn på de her maskinene. Der går de jo allerede. Så har de fått det firmaet til også å kjøre en del av prosessene for seg. Så etter hvert så legger de ut mer og mer ut. Så at bedriftene etter hvert, de har nesten ikke datamaskiner. De bare kobler seg på maskiner rundt omkring, og det er jo det som er sånne skytjenester da. Cloud services. Og det vokser noe helt
vanvittig nå, og det her er bare et estimat frem mot 2020. Og her ser vi at de har delt sånne ulike typer tjenester da, infrastructure as a service. Det betyr at nett og datamaskiner gjerne da, at du leier det. Og så neste er platform as a service, hvor du har programvare i tillegg, hvor de drifter programvaren, kommer med oppdateringer og gjør alt for det. Så kommer det software as a service, som jeg regner med blir kjempestort, det at du bare kobler deg på og får gjort tingene dine, alle fronter og sånne ting. Og så til slutt her oppe er BP as a service, business process as a service. Du får kjørt hele prosessen da, som en tjeneste regner med kommer. Og så ser vi da at ok, jo mer total public market, ja, markedet blir større og større da. Så det blir faset ut av bedriftene. Så teknologien betyr mindre og mindre, men tjenestene som blir utført og prosessen og de diagrammene vi har tegnet, de er jo helt like uansett. Ja, så jeg har skrevet mye om det her. Jeg skal ikke ta de der. Jeg vil gå på... hvor de snakker. Her er det tøffe, vet du. Hvor er de her datasentrene? Jeg vet ikke om dere har hørt, men det er jo... Norge prøvde jo å få ett ned på Rjukan da, som finnene vant til slutt. Og Rjukan har så voldsomt med kraft da, power, for det hadde jo vært en kraftstasjon, og nå sliter de litt. Så her er for eksempel Chicago datacenter, Microsoft sitt. Hva som er inni her da? Her inne kjører jo masse ERP-system for eksempel. Brukergrensesnittet er jo et eller annet sted, men her inne er forretningslogikk og databaser. Skydatasenteret. La oss se Chicago datacenter. Det er bare ett av mange til Microsoft. Det var 70 000 kvadratmeter. Og det er 112 konteinere, 224 000 sånne dataserverer. Så hver konteiner, altså 2000 serverer inni de som vanlige konteiner fulle av datamaskiner. Så du bare ruller inn en sånn konteiner, og så setter han i drift. Skal vi se. Det var det jeg prøvde å finne en video. Jeg hadde linken ikke inne, så det ligger masse videoer. Skal vi se. Bare om jeg finner... Kanskje var den her. Det er helt utrolig stort... har vi ikke lyd her nå? Kanskje da. Video... Nei, det var den her. Ja, ja. Dette var en vision, ja. Det var litt... Ok, la oss se. Nei, vi har tre minutter. Vi ser den her, men det var en vision. Den viser det virkelige senteret også, da. Det her, ok. La oss bare se. Thank you.
se om det stod en dato. Den her. Jeg hadde ikke linken til den som visste virkelig. Her var jo Vision, men jeg skal ikke ta flere. Men det ligger jo mange linker til. For de har det som heter Azure, da. Det er nettverket av sånne datacenter over hele verden. Og de ville ha et i Skandinavia, der kjempet jo Norge om å få lov å være med og levere. Da. Så, men de tappte visst, så vidt jeg så i avisen, da, for Finne, som hadde også stor plass og så videre, og masse kraft kreves. Så det er helt ufattelig store dimensjoner, de bruker veldig mye kraft. Og Microsoft er jo ikke de største, Google sine er enda mye større da. Verdens største, visst nok. Og hvis du bruker, det er ikke Facebook, video og alt sånt som du legger der, blir jo lagt i et sånt datacenter og alt. Så det er voldsomme dimensjoner da, så det, og det flytter hele data, det tekniske plattformen da, for alle de her ERP-systemene og sånn, de blir bare på en måte flyttet ut av bedriftene og inn i sånne senter. Så etter hvert så bryr vi oss mindre og mindre egentlig om teknologien. Det blir et sånt skille da, teknologien er der, og vi blir å se på forretningsprosessene, og det er veldig mye fokus på det siste, og det, så derfor bruker jeg mest tid på det der kurset, og veldig lite tid egentlig på selve systemet, teknologien bak, selv om det er veldig spennende, og mange ting her som er artig. Så det var... Så det er veldig fleksibelt, og det går veldig kjapt å sette opp de her og bygge ut og gjøre alt sånt, så det koster jo en brøkdel av det hvis du skulle drifte av det selv. Og selvfølgelig så er det veldig, her kan du jo gjøre drifte hele det svære anlegget her da, med veldig få ansatte, fordi at alt er så likt, og alt er moduler de har plugget sammen, så det blir noe helt annet enn å ha egne driftsavdelinger på alle bedrifter. Så, så vi kan se at Visma for eksempel, som er veldig stor i Norge, de har jo kommet nå med en sånn egen skystrategi, og der kan du, for eksempel her, nettbasert økonomiprogram, kun 99 kroner i måneden, behøver ikke å kjøpe noe, bare betal 99 kroner i måneden, så kan du legge inn alle fakturene dine og alt, håndtere alt med accounting da, eller bokføring. Så det er jo mange sånne som har dukket opp da, så du behøver egentlig ikke å noe dataprogram, du bare abonnerer på tjenesten rett og slett på nettet, så kunne du jo tenkt deg da at ok, Visma, det er jo veldig bra i Norge, det er en norsk bedrift, så du og økonomistyringen din er norsk her, så du kjøper Visma sitt, men så kunne det være andre deler av bedriften da, hvor du produksjonskontroll eller på innkjøp eller noe, at du har noe spesielle behov, da kunne du tenkt deg å kjøpe det fra noen andre leverandører, og det er det som egentlig er litt av tingene her, at de skal kunne koble sammen da, så er det Visma dokument, så det har vært Visma sin da, så den har vel kjørt Visma på alt, men du kunne tenke deg i prinsippet da, at du kobler sammen ulike leverandører uten at du behøver å tenke noe på det. Det er jo enda litt dit da, for at den prøver jo å beskytte sitt domene, men i prinsippet så går det jo an. Og mange gjør det da, men de må gjøre noen grep for å få det til, så det koster litt grann. Yes. Tror jeg stopper der med business-jargongen da. Så det er voldsomt trykk med uttrykk og ord og ting som skjer, men inni her, uansett hvor du kommer og går inn i de her systemene, så er det som gammelt traust sånn lage en salgsordre, registrere salgsordre, innkjøpsordre, produksjonsordre, og det ser helt likt ut. Det har egentlig ikke vært endret noe på veldig lang tid. Mens mye av de her miljøer rundt da, det er under sterk endring. Yes, det var dagens tekst. Så legger jeg ut en oppgave om siste kapitlet, integrerte prosesser, og så har vi oppsummering neste fredag. Da går jeg gjennom et par eksamensoppgaver også, da, og løsningsforslag og sånn. Det er neste torsdag det nå da. Men den øvelsen er frivillig, sånn at hjelpelærerne blir ikke å følge det opp, men dere bør gjøre den likevel.